landsmøte. Politikk i kommuner og fylker handler også om å få gjennomført god KrF-politikk. Og ikke minst i det siste året så har mobbing stått på dagsorden i media, i debatter, gjennom store fakkeltog i flere byer. Ja, endog statsministeren sammenkalt et eget toppmøte om mobbing. Felles for hele mediebildet de siste par årene har vært at i Buskerud så har vi etablert det første mobbeombudet i Norge. Vi gjorde faktisk det vi var enige om, som står i programmet vårt, at vi skulle etablere det i hvert fylke. Og Buskerud startet, og vi fikk på plass mobbeombudet. Jeg håper at flere følger opp dette. Alle partier i Buskerud, tverrpolitisk, er helt enige i opprettelsen av mobbeombud. De er enige at vi har gjort det som en permanent ordning etter pilotprosjektet i 2 år, og de har senere også nå vært med på å utvide mandatet. Og vi har hele skoleløpet fra barnehager til videregående utdanning. Vi har også PP-tjenesten, og vi jobber veldig, veldig bredt. Det er viktig å merke seg at mobbeombudet i Buskerud ikke er en skolesak, men en folkehelsesak, og ligger under folkehelse finansielt også innenfor 1 million kroner cirka i budsjett årlig. I 2013 så søkte jeg på medieavdelingen i fylket, og de sier at vi fikk 102 medieoppslag i 2013. Ja vel, nyhetens interesse. Ja vel, i 2014 fikk vi 219 medieoppslag. Så da aner du noe om hva dette er av fokus, og NRK hadde flest oppslag for øvrig. I forrige uke så inviterte fylkesmannen i Buskerud sammen med KS i Buskerud og mobbeombudet og Buskerud fylkeskommune til folkemøte i Drammen om mobbefri skole i Buskerud. Mobbeombudet samarbeider med elevombud, rektorer og lærere, jobber systematisk og forebyggende på skole etter skole i tillegg til å bistå med råd og hjelp for de som blir mobbet eller krenket. Og i disse dager så gjennomgår 54 ansatte i PP-tjenesten i Buskerud skolering for å håndtere mobbing. Og etter skoleringen så skal de PP-kontorene ha håndteringskompetanse for å bistå skolene direkte og over tid. Djupedal-utvalget har nylig presentert en NOU med å høre til. Her pekes det på 7 hovedtiltak hvor flere av dem faller godt sammen med arbeidet for mobbeombudet. Mobbesaker skal følges opp nasjonalt nivå, eventuelt av barneombud, men barneombudets gruppe kan ikke bistå alle skolene direkte, og da må de ha samarbeid med instanser lokalt, og vi mener at mobbeombudet har en fin plass å tre inn i denne NOU-en. De bidrar til kompetanseløft, og det er flere av disse sakene i det NOU-en som vi mener at mobbeombudet er veldig viktig å få på plass, og vi har også direkte fagdager på høyskolene i Buskerud og Vestfold med mobbeombudet som underviser, og vi har fått dette inn i tema nå også i lærerutdanningen. Takk.